14.2. Tror du kanskje det var en dag? Ikke det, vet du, du er kjøpte. Jeg meldte meg på Paradise Hotel fordi... Episode 21 har vi kommet til nå. Jeg veide min på 85,4 kilo i dag. Det laveste jeg veier meg inn på siden siste video var 85. Så 85-86 er der jeg ligger nå for det meste. Datoen i dag er Valentine's Day, 14. februar. Ser ikke ut så blir det så mye Valentine's på meg i år, men håper dere koser dere på Valentine's Day. Jeg ville bare skyte ut og si at jeg har fått meg ny jobb på et omsorgssenter. Jeg trives de sykt godt. Og denne uka her så har jeg jobbet 35,5 timer på barnehage. Brukte 2 timer på jobbintervju til den andre jobben. Og så har jeg jobbet der nå 18,5 timer i helga. Så 54 timer totalt da. Så du kan si jeg er relativt sliten. Så i dag er det mandag da. Og jeg tok meg en fridag. For det kjenner jeg at jeg trenger nå. Nå er jeg gør sliten. Men i dag tror jeg det blir en bra dag. Jeg skal oppdatere dere litt senere på ting og tang. Men nå skal jeg kose meg med det her. Og så snakkes vi om litt. Alright, det var noe jeg ville oppdatere med dere. Og det var at... Hvor lenge skal jeg holde på med det her, egentlig? Og jeg har nå funnet frem til at jeg begynner å bli dritt forbannet lei. For å være helt ærlig, så kunne jeg ønske jeg var på et litt lavere fettprosent enn det jeg er nå. Men det er ikke. Så derfor så tenker jeg kjøre 2 uker til. Den første uka kommer til å bestå av at de dropper ned til 2600 kalorier per dag, i stedet for 2700 som jeg nå har kjørt tidligere. Så blir det jo mye jobb denne uka her også. Jeg vet ikke hvor mye. Jeg skal i hvert fall ha fri i dag, og så får vi se utover uka. Litt barnehage, litt omsorgshjem. Så det kommer til å brenne litt kalorier. Og etter denne uka her, så skal jeg droppe ned til 2400 kalorier. Muligens 2300 kalorier. Og virkelig skrape. Da skal jeg prøve å få til 2-3 cardio-økter på 1 time på incline-mølla i uka.
Så etter det så blir det å refeede en kveld og filme mye dagen etterpå. Og en stund etter det lager transformation-video. For det er det som liksom har vært litt målet mitt da, å ha en transformation-video på kanalen. Så det tror jeg blir dritnice. Men ja, jeg kjenner at det her begynner å gå litt på humøret. Det er sånn automatisk når jeg slår på kamera at det blir litt sånn en lite smil eller to. Men med en gang jeg slår av så er det litt sånn... Samme på jobb. Jeg er litt sånn her når jeg er på jobb. Men når jeg kommer hjem så er jeg litt sånn... Har liksom ikke så mye energi til å snakke med dem hjemme og alt sånt der, og det føles så egoistisk ut, egentlig. Fordi jeg gjør det her bare for meg, og det skal på en måte ikke gå ut over andre, føler jeg. Så det er litt sånn mental game på en måte nå, at jeg er i min toppform uansett, så hvorfor skal jeg fortsette så sykt mye lenger, liksom? Og jeg har lyst til å begynne å gå opp litt i vekt igjen, og ikke så mye fett selvfølgelig, da. Men... gå opp litt i vekt, få litt styrke tilbake. Jeg ikke føler meg så sinnssykt tynn hele tiden. Så det blir bra. Men ja, da har dere fått hørt planen min. To uker til. En på 2600 kalorier som er nå. Neste på 2300-2400 kalorier. Og så er vi done. Prøv å få filmet mye sånn fysikk-updates etter øktene nå fremover. Bare ha med kamera på hver økt og spør om folk kan filme meg. Så det, ja, må ha litt footage. Skulle ønske jeg hadde litt mer fra tidligere av. Men dessverre så var jeg jo usikker på kroppen min og ville ikke at andre skulle se det. Så jeg slettet jo mye av det jeg hadde etter jeg filmet det. Som er litt dumt nå, men her sitter jeg. En god del kilo tyngre enn da, så we all gonna make it, bruh. Neida, men ja, nok om det. Nå blir det trening. Vi skal trene push-up, bryst. Triceps og litt sideskulder. Skal trene sammen med Eskil Sørflaten. Du vet editen kommer til å bli sick. Den var sick på røkt med han. Så ja, jeg gleder meg. Og så ryktes det at det skal være vafla etter røkta. Proteinvafla. Så det får vi se. PV-en for i dag, det blir... ja, veldig lite igjen. Men den siste scoopen, eller det siste oppi denne boksen her. Ja, det er ikke akkurat så mye. Og så kjører jeg 6 AAKG-tabs. Så er det første dagen nå med litt sol på drit lenge. Så hvis jeg hadde hatt litt bedre tid, så hadde jeg filmet litt med dronen min nå. Men vi får se om jeg har tid til det etter økta. Jeg skal møte Eskil nå på gymmen om 5 minutter, så... no time to waste. Nå blir det chest day. I just caught a dub with some thugs, rock Balenci. I just caught a dub with some thugs, rock Balenci. I just pulled it up in my cup, shit got inky. She pulling up, she sucking on the dick, this shit got sticky. I stab you in your back if I don't fuck with you like Ricky. I can't trust it, so I keep this stick on me, lil' blicky. I just went and built out GLEs, get shit got shifty. Bitch, I need to geek up, get a little high, I'ma get a little pissy. Where the problem at? I'm spinning on these perks like I'm a laundromat. Been playing with my wood, she a lumberjack. Hey, I just touched the M, but I doubled that. We heard you a snitch and we that. How you proud of that? I just tell a cranky bitch, I'm outta here. I'm sippin' on this mother bitch, I'm sittin' on bear. What you say? What you owe? I'm full of red from head to toe. Yeah, I thought I was dead, had to let you know. Yeah, my demon said, no, don't let go. Yeah, diamond flooded, walking on the beat. Then I scrub it, the bitch went brush her teeth. And she love it, yeah, smoke on lights on sheets. Clip off buddies. My pockets got all beats, that nerves, beats boy on the cross. I got them 4G's, can't buy you none of sauce. You couldn't afford it, I'm rich cause I'm a boss. I been on Forbes, that means glizzy, not your floss. Floss, see you walking down the street, yeah, before you cuss. I got killers on my team, and they get you lost. Take a purpose with the beam, yeah, that my soul. I just caught a dub with some thugs, rock Balenci. I just caught a dub with some thugs, rock Balenci. I just pulled it up in my cup, shit got icky. She pulling up, she sucking on the dick, this
keep this stick on me, lil' blicky. I just went and built out GLEs, get shit got shifty. Bitch, I need to geek up, get a little high, I'ma get a little pissy. Where the problem, man? I'm spinning on these perks like I'm a larger man. Bitch playing with my wood, she a lumberjack. Hey, I just touched the M, but I doubled that. Hey, it's a holiday. I got hoes on hoes and they out of control, yo. Hey, it's another way. All my niggas on go and I hope that you know it. I can't even close my eyes and I don't know why. I guess I don't like surprises. I can't. Hey, cousins. Det bra. Det bra grejer. Det føles usunt, men det jo sunt. Ja. Det som så fint med Hva er det ljuset? Det maskindrikk. Det var mye smak. Det var det. Sjokk, sjokk! Hva har du fått til nå, Eskil? Sport Nutrition. Spons? Liten sponsor her. Da har vi en liten jordbær protein shake. Ja. Protein Joy. Det godt. Enda en proteinbar. Enda en, ja. Og så har vi en liten PVO her. Oi, PVO. Citrus, det god greie. Det var ikke verst. Sist, men ikke minst, så har vi one and only energidrikken med skrukork i Norge. Oi, såpass. Ja. Fikk en liten goodie bag jo, så mye da. Fornøyd. Det var snitt.
Så dette var jo veldig nice da, at de kunne gi oss den. Dette fikk jeg for å helt random filme en liten reklamevideo for dem. Energidrik, proteinshake, en liten PVO, proteinbar, proteinbar. Ganske greit det. Jeg tror jeg tar med denne proteinbaren her. Det står at det er proteinbar med 60 gram, og inni der så er det 230 kalorier med 23 gram protein. Så det er jo ganske nice. Smakte litt på forskjellige proteinbarer på trening, så jeg kommer til å telle... Ja, jeg spiste litt vafler også, så jeg tror bare jeg teller en proteinbar etter trening. Og så den andre proteinbaren som jeg skal spise nå, den her. Tracker jeg også. Så 460 kalorier post-workout da, med 46 gram protein da. Så det er jo greit. For nå er jeg så sulten og har småspist litt etter trening. Jeg og Eskil var på trening klokka 1, og nå er klokka 17.40. Smaker på den her da. Jeg har smakt på den her på trening, men jeg husker ikke hva som det var. Den var dritvig. Nå skal jeg spise opp resten av den her, gå og dusje, og så chille helt til neste måltid. Og en irriterende ting, forrige video, den jeg driver og renderer nå, den skulle egentlig komme inn på søndag, men jeg jobbet jo så mye at jeg rakk ikke å få den ferdig til søndag. Så jeg hadde den nå klar til mandag, og renderet over natta, men så krasjet renderingen, og så gjorde jeg på nytt på morgenen, så krasjet den igjen, og så gjorde jeg på nytt nå før jeg dro på trening, så krasjet den igjen, så nå driver jeg renderer for fjerde gang, i håp om at det går. Så forrige video kom ikke ut først sent, og det vet jeg, men det kan ikke gi så mye for. Så det er veldig dumt. Ok, så da tar vi den fra privat til offentlig, publiser, endelig live, klokka 18.26. 8,5 timer forsinket, men bedre sent enn aldri. Nå skal jeg slette mye på PC-en, så harddisken er helt full. Så ses vi med neste måltid. Da er det neste måltid her. 200 gram kylling, 100 gram pasta, tracka ukokt, og 50 gram ketchup. Digg, sunt og digg. Digg. Smoothie time. Ta-ta-ta! Steak egg. Ok. Her er det da kveldsmaten min. Det er en smoothie. Og to brødskiver. Smoothien inneholder 130 gram med bær, 60 gram med vaniljeproteinpulver, 2 dl jus og 150 gram med yoghurt. Jeg spiste også resten av den yoghurt-nøtte-mix-blandingen, så de kaloriene er telt for. Disse to brødskivene har hver 1 skive ost og 3 skiver 50% mindre fett salami. Pluss litt grønt og paprika på. Så håper du, Georg, er fornøyd med at jeg har fått med litt grønt i dag, hvertfall. Det har vært dårlig med det siste, så jeg har steppet opp gamet der. Spis cirka en pose med 500 gram grønt sånn annen hver dag, egentlig. Klokka er 9:55. Vi skal på jobb i morgen klokka 8. Jeg har vært litt for lite aktiv i dag enn det jeg ville likt. Jeg har bare 5500 skritt på klokka, og jeg ville likt å ha hatt nærmere 10.000 nå. Så jeg lurer på om jeg skal ut og gå nå etterpå jeg har spist det her. Bare for å få inn 10.000 skritt da. Tenker det blir litt dumt å slappe av nå første dagen av mine siste to uker. For jeg føler liksom ikke jeg trenger det heller, så... Ja, skal pushe på nå, vet du. Men i hvert fall etter jeg har fått det, men det her så ligger på 2582 kalorier, hvor det da er 291 gram carbs, 58 gram fett og 217 gram protein. Så det er jeg veldig fornøyd med. Det er spot on. Men ja, nå skal jeg kose meg med det her videre. Og så har jeg ikke mer skuff og sagt i dag. Jeg håper jeg shredder at neste gang jeg plukker opp kamera. Så med det, så håper jeg at du får en fin dag videre. Håper at du likte videoen, editen, alt mulig. Så at jeg har lagt litt arbeid inn i det her. Så kanskje du vil legge en like, og muligens abonnere hvis du vil se mer. Så ses vi i neste episode. Dette har vært Martin. Takk for at du så på. Peace out!